Du, Simen, nå er det en ny utstilling på gang, og du, hvilken utstilling? Nettopp. Hvilken utstilling? Det er fantastiske Håkon Gullvåg på hele Soli Bruk. Og i den gamle returfiberhallen på Verket i Moss. Utstillingen heter Postindustriell zone 1 og 2. Zone 1 er i Moss, og zone 2 er da her hos oss på Soli. Det er ganske mange verk. Ja, for så vidt. Det ble jo en stor utstilling. Nå er jo de verkene i Moss er jo sånn kjempestore, så det er stort der, men det er ikke så mange bilder der egentlig da, men det er veldig, veldig flott å se på disse bildene som er sånn 4x4 meter. Men fortell litt om Håkon Gullvåg, for han er vel en av de største som lever i dag? Absolutt. Absolutt en av de aller største vi har i Norge i dag. Så det er veldig, veldig flott for oss å ha utstilling med han. Vi hadde jo kjempestor Håkon Gullvåg utstilling også i 2016. Da hadde vi her, også på Hafslund Hovedgård. Så vi tenkte at når vi skulle gjøre det igjen, fordi det var så bra sist, og Håkon ville gjerne stille ut her igjen. Men så fant vi ut at vi måtte gjøre noe stikk motsatt av det vi gjorde sist. Hvor vi hadde bildene hans på flotte Hafslund Hovedgård, ikke sant? Med alle de morsomme gamle rommene. Så tenkte vi at vi må finne på noe helt annet. Og da falt valget på en gammel nedlagt fabrikk. Som var helt sånn rå og urørt og skitten egentlig. Hvor vi bare da har hengt opp disse kjempestore bildene og lyssatt bare akkurat bildene. Men du kan selvfølgelig fortsatt se rester etter arbeid. Rått! Veldig rått. Bokstavelig talt. Mm, absolutt. Men du, hvordan er interessen for Gullvåg? Interessen for Gullvåg er jo enorm. Vi åpner jo ikke egentlig før i morgen, men vi har jo allerede solgt masse. På en måte. Fordi at folk ringer fra hele landet og vil komme og kjøpe bilder. Og det er jo lenge siden Gullvåg har stilt ut egentlig i Norge nå. Fordi at han pleier vel egentlig bare å kanskje ha én stor utstilling i året. Og den skulle egentlig, i fjor så skulle den store utstillingen hans vært her hos oss. Men vi utsatte den et år. På grunn av noe greier som gikk. Så ja, det er en stund siden han har stilt ut med såpass mange verk da, på en gang. Så det blir veldig spennende og veldig morsomt. Dere forventer storinnrykk da, eller? Ja, vi håper jo på det. Det ser vel litt sånn ut at det blir mye folk. Det er mange som ringer og spør når vi åpner og sånn. Men du sier litt om bildene da, både her på bruket, men også borte i Moss. Ja, altså nå er vi jo i dette huset, altså i stabburet her, så er tema i dette huset er rytter. Og da har du jo en type rytter her, som riktig nok er en person på en skuter, men er en form for rytter det også. Og så er det også da ryttere på hest, ikke sant? Så det er liksom det samspillet dem imellom da. Og så har vi i det første huset her, så har vi hvor temaet da er tronen. Og så er det i de to røde husene, så er tema på en måte, så gjenspeiler tema de bildene som henger i Moss da. Så du kan på en måte, det er en connection der da. Så det er litt morsomt å se de kjempestore i Moss, og så kan du se mindre versjoner på en måte her da. Så man bør absolutt prøve å få med seg begge stedene. Men det er jo gigantiske malerier i Moss. Har det vært vanskelig å få det til helt sånn praktisk? Ja, det har vært helt forferdelig egentlig. Det har vært en sånn ukes jobb egentlig, med 3-4 mann hver eneste dag. Fra tidlig morgen til sent på kveld, men nå henger det i hvert fall. Så får vi håpe at folk synes det ser bra ut. Det gjør de helt sikkert. Du, hvor lenge henger utstillingen? Den henger faktisk helt til 22. august. Så det er god tid, veldig god tid til å få med seg utstillingen. Mm.